Hei der alle sammen. I denne videoen så tenkte jeg å snakke om unnskyld. Ordet unnskyld, eller ulike måter å unnskylde seg på norsk. Så for eksempel, den vanligste måten å gjøre det på er hvis du har gjort noe gærent, eller gjort noe som ikke var med vilje. For eksempel at du dulter borti noen. Så kan du si, «Å nei, unnskyld, unnskyld, det var ikke meningen, unnskyld». Og da har jeg unnskyldt meg. Å unnskylde, det er altså et verb å unnskylde. Men når jeg sier dette unnskyld, så har jeg altså bedt om unnskyldning. Det er et substantiv. Unnskyldning. Og hvis jeg har gjort noe som jeg angrer på, så kan jeg være unnskyldende. Altså, å, unnskyld, unnskyld, det var unnskyld. Unnskyldende, altså adjektivet. Jeg er unnskyldende. Og hvis noen andre har gjort noe galt mot meg, så kan jeg be om en unnskyldning. Jeg vil ha en unnskyldning fra deg. Jeg ber om en unnskyldning. Det er ikke alltid vi sier unnskyld for at vi har gjort noe gale, eller at vi har gjort en feil. Av og til så handler det om at vi vil ha oppmerksomheten til noen, og si det på en høflig måte. For eksempel hvis du skal be om en tjeneste, så kan du si, unnskyld meg, kan du hjelpe meg? Altså litt sånn som engelsk, excuse me, unnskyld meg. Men det kan også være litt sånn, hvem tror du at du er? Unnskyld meg? Hvis noen på en måte gjør noe som er litt overraskende, og som du synes er krenkende, så kan du si, unnskyld meg? Litt sånn som engelske, excuse me. Hvis du vil si det på en litt mer gammeldags måte, en litt sånn høflig måte, så kan du si, hva behager? Det høres litt sånn arkaisk ut, litt sånn fra 50-60-tallet, men du kan ha litt gøy med det. Hva behager? Og så har vi noe hvis du på en måte for eksempel er i et møte, men så må du gå. Du har noe annet du må gjøre. Hvis du vil si det på en høflig måte, så kan du si, dere må ha meg unnskyldt. Jeg må gå nå. Jeg skal hente barna mine i barnehagen. Dere må ha meg unnskyldt. Det er en høflig måte å si at oi, jeg må gå, jeg har noe annet som jeg må gjøre. Hvis du har gjort noe som du angrer på, hvis du har gjort en feil, for eksempel at du glemte å sette klærne til tørk, henge opp klærne, så kan du si, beklager, beklager, unnskyld, beklager. Beklager er hvis du er lei deg for noe. Unnskyld er litt mer generelt, men beklager er hvis du har gjort en feil, hvis du på en måte sier, nei, det var min feil, beklager. Så har vi en måte å si unnskyld på, som kommer fra kristendommen. Det er om forlatelse. Det kommer fra forlatelse for syndene sine, altså å tilgi noens synder, så det kommer direkte fra kristendommen, og blir kanskje brukt mer i religiøse sammenhenger. Men av og til så hører dere kanskje også at folk bruker det i ikke-religiøse sammenhenger. Så det er en litt mindre vanlig måte å be om unnskyldning på, om forlatelse. Unnskyld, om forlatelse. Altså du ber om forlatelse for synder som du har gjort. Det høres kanskje litt, litt heavy ut, litt sterkt, litt stort. Og synde, det er et veldig kristent begrep. Så man må se det om forlatelse i sin kristne kontekst. Og så til slutt, et ord som har begynt å bre seg på norsk, som blir mer og mer og mer vanlig, som jeg selv også er skyldig i, det er å si sorry. Sorry, det var ikke meningen, unnskyld. Så det er jo et direkte lånord fra engelsk sorry, som man kan kanskje bruke litt i mer uformelle sammenhenger, og når det kanskje ikke er så veldig gale det man har gjort, altså man har ikke gjort en stor feil, sorry, det var ikke meningen det altså, for eksempel. Så det var altså unnskyld, og unnskylde seg, unnskyldning, unnskyldende, be om unnskyldning, unnskyld meg, hva behager, ha meg unnskyldt, beklager, om forlatelse og sorry. Jeg håper dere likte denne videoen. Så vil jeg bare også nevne kjapt at
hvis dere har lyst til å være med på dialektkurset, siste muligheten, onsdag 19.30 til 20.30, cirka 20.30, det kommer sikkert til å vare litt lenger. Det er et livekurs på Teams, hvor jeg kommer til å gi dere en oversikt av norske dialekter fra Nord-Norge, Trøndelag, Østlandet og Vestlandet, vestnorsk. Så hvis dere er interessert i det, og lære mer om dialekter, så er det altså fortsatt mulighet til å melde seg på onsdag 19.30. Kurset koster 129 kroner. Link nede i deskripsjonen. Ok, ha det bra.